Ja, bra. Mange her som har tenkt å delta i kreative konkurransene på TG? Opp med en hånd, dere som har lyst til å være med på noe. Ja, bra. Sett dere ned, ja. Skal vi se om dere får med dere noe fett. I dag skal vi lære oss å lage spill. Vi hjelper å bruke XNA til Windows Phone. Det kan dere gjøre her på TG. Dere hjemme kan gjøre det. Hva som helst. Koden jeg lager i dag kommer jeg til å legge ut, så dere kan gå rundt og leke dere selv. Er det noen som vet hvilke plattformer XNA kjøres på? Opp med noen. Er det noen som vet hvilke plattformer XNA kjøres på? Ja, du helt bakerst der under stjernene. En gang til. Det er helt riktig. Da kan du komme opp her, så skal du få deg en liten premie. Snu deg rundt her og fortell oss hva du heter. Johannes Hovland. Har du sett Iron Sky? Nei. Nei. Da har jeg to billetter til deg til Iron Sky, så vær så god. Ha med kino i dag. Bli med. Vær så god. Yes, la oss begynne å lage spill. Vi skal snakke om å lage spill, som han sa, til Windows Phone, til Xbox 360 og til PC, altså Windows-plattformen. Så spillene kommer ikke til å kjøre på Linux og sånne ting, bare på Windows. Vi starter veldig enkelt, så denne sesjonen er for dere som egentlig ikke kan noe om spillprogrammering og ønsker dere å lage en app til enten telefoner, benytte av sjansen til å lage apper på telefonen, eller til nye Windows 8, eller til Windows 7, eller selvfølgelig til en Xbox 360. Er det noen her som vet hva Mario er? Super Mario? Det er de fleste. Det er bra. Det er et kommersielt spill. De gjorde det stort, og de har gjort det stort i 25-26 år. Som er ganske kult ved hjelp av en sånn enkel spillkarakter som blir produsert av en eller annen gjeng med karer. Er det noen som vet hva dette her er for noe? Ja, har vi deg der? Det er Angry Birds, ja. Skal du også få lov til å få deg noen... kino-billetter til Angry... Nei, til Iron Sky. Fortell meg først, har du sett Iron Sky? Nei. Da har jeg to billetter i deg også. I dag, ha meg kino. Skal vi se om vi finner dem inne i lomma her. Skal vi se. Vær så god. Takk skal du ha. Takk. Angry Birds er et vanvittig... enkelt konsept. Jeg kunne kodet det på cirka 2 dager. Med unntak av grafikken, for jeg er ikke så veldig flink på å tegne. Jeg har koder. Det er det man har grafikerne til. Konseptet er enkelt. Ideen er kult. Det slo igjennom. Er det noen som tror de har tjent litt mye penger på dette spillet her? Ja, det er ganske mye penger. Hva med Minecraft? De gjør det ganske bra, de også. Relativt enkle spill hele pakka. Og hvem som helst av dere som sitter her nå foran her, dere hjemme, dere som sitter i salen her og følger med på streamen, dere kan lage disse her, dere kan være den personen som lager neste spill. Dere kan bruke den teknologien jeg har kommet til å lære dere nå for å lage noe fett. Alt du trenger for å lage noe fett, og begynne å tjene penger, ligger på create.msdn.com. Last ned Windows Phone 7.1 SDK-en. Installer det på PC-en. Det er helt gratis, og den inkluderer Windows XNA, Xbox 360 XNA og Windows Phone XNA. Den heter bare Windows Phone SDK, men XNA Game Frameworken følger med der, og støttes på alle de tre plattformene. Veldig, veldig... kort om hvordan et spill fungerer. Det er sikkert mange av dere som har programmert litt før, spesielt dere som sitter i kreativia-området, eller dere som ønsker å lære.
Kanskje noen websider. Det som ofte skjer at du trykker på en knapp, for eksempel button, og så skjer det et eller annet på siden. Du renderer siden på nytt igjen og oppdaterer de komponentene som har forandret på seg i det du trykker. I spill må man tenke annerledes. Da har vi en loop som går konstant hele tiden. Det er det vi kaller FPS, frames per sekund. Og det er viktig å tenke på, for det er en stor forskjell på hvordan du behandler metoder for å oppdatere frames. Kom tilbake til det snart. XNA starter med initialize. Der setter vi opp verdier, der setter vi opp variabler, vi setter opp data som spillet skal bruke. Load content. Der laster vi inn teksturer, bildefiler, MP3-er, modeller, 3D-objekter og så videre. Musikkfiler, ikke minst, effekter. Det laster vi inn i load content. Så fort load content er ferdig, så beveger vi oss inn i den der røde biten som vi ser bak meg her. Den røde biten kjøres 30-60 ganger per sekund i loop om og om og om igjen, konstant. I update, der gjør vi alt av matematikk. I draw, tegner vi. Så, hvorfor skal vi gjøre matematikk i update og ikke draw? Jeg ser veldig mange som tegner ting i draw, og så gjør de litt sånn matematikk. For eksempel beveger et objekt fra A til B. De gjør det i draw-loopen. Gjør litt pluss- og minusoperasjoner. Det må dere ikke gjøre. Det er grunnet at noen frames kan ta litt lengre tid enn andre. Når du bruker matematikk i et sted som ikke er konstant, som har en variabel måte å utregne ting på, så vil dere se at spillet kommer til å se forskjellig ut på forskjellige plattformer. All matematikk i update, all tegning i draw. Håper det er ingen som skal begynne å gjøre matematikk i draw her nå. Ikke sant? Det er bra. Så fort et eller annet sier ifra til spillet at nå er jeg ferdig med å tegne, nå skal spillet avsluttes, da går vi inn i Unload Content. Der laster du ut objektene du har lastet inn til spillet. Så går vi tilbake til Windows, eller til Xbox-menyen, eller til Windows Phone-menyen. Jeg kom til å vise dere et enkelt eksempel på hvordan hele strukturen ser ut, men jeg kombinerer det med neste demo, så jeg skipper første her. For jeg vil nemlig fortelle dere hva som er det aller mest basice biten i et spill. Og det er det vi kaller for sprites. Et spill er ikke et spill uten at du kan se noe som beveger på seg. Noen objekter, 2D-figurer, som vi hopper rundt på skjermen. Det er mulig å lage et spill som kun bruker lyd, men det er kanskje ikke så fett. Men det er veldig mange spill som ikke har lyd i det hele tatt. Så sprites mener jeg er et av de viktigste komponentene i et spill funksjonelt. I XNA så er et sprite en 2D-fil som du tegner i Photoshop, laster inn i minnet, og så tegner du den ved hjelp av skjermkortet på telefonen, Xboxen eller på PC-en. Alle teksturer har en oppløsning, for eksempel 320 ganger 240. 0,0 er da øverst i hjørnet på teksturen, og bredde og høyde er nederst høyre på teksturen, på de to røde dottene som vi ser på. Det er veldig viktig, for hvis du tegner en figur på posisjon 35-35 i et koordinatsystem, så er det øverste hjørnet på figuren som blir tegnet på 35-35. Vi skal få se på dette her etterpå. Skal vi se. Viser dere en kjapp demo nå. For å lage et spill, så starter vi opp Visual Studio. Dette her er gratis. Dere laster ned på create.msdn.com. Når vi skal lage et spill, så velger vi File, New, Project. Da ser vi at du har XNA Game Studio 4.0 her, etter å ha installert Windows Phone SDK. Kan vi velge Windows Phone Game, Windows Game, eller Xbox 360 Game. Nå er det egentlig litt det samme hva jeg velger, så jeg velger faktisk Windows Phone Game. For det er Windows Phone vi har en norsk marketplace i. Det er der dere har gode muligheter for å lage fete spill og selge til brukere. For noen uker siden lagde jeg et enkelt spill. Tjener omtrent 500-1000 kroner om dagen
uten å gjøre noe markedsføring selv. Og det kommer godt med hver måned hvis du tenker på at det er 31 dager i måneden. I tillegg til min vanlige lønn. Så det er fett. Win or Zone Game, du gir et navn, for eksempel TG is awesome. Du velger at den skal kjøres på Windows Phone 7.1. Og da blir prosjektet generert for meg. Her sånn har vi hele kildekoden til spillet mitt. Som dere husker på den forrige sliden min, så hadde jeg en konstruktor. Den starter da spillet starter. Vi kjører inn i Initialize med en gang konstruktoren er ferdig. Her skal du sette opp variabler og data som spillet skal bruke. Kanskje koble seg på webserviser eller en webtjeneste som leverer data, MMO, RPG-opplegg og så videre og så videre. Du kan gjøre det. Load content. Her laster dere inn dataen som MP3-filer. Update. Den går konstant hele tiden i loopen. Når update er ferdig, så går vi i draw. Her tegner vi alt sammen. Det ene som skjer her nå er at vi farger hele skjermen til rød. Så hvis jeg nå kjører play, så ser jeg at jeg har valgt i lista her emulator. Hvis dere har en Windows Phone, så kan dere velge device. Og bare for å si det veldig kjapt, nede på Microsoft-standen vår så har vi en konkurranse. Det er veldig få bidrag, så det er veldig, veldig store sjanser for å vinne en Nokia Lumia 800-telefon, en Windows Phone, for å kunne produsere disse spillene på. Det eneste jeg trenger å gjøre er å ta et fett bilde fra TG og laste opp til en URL. Informasjonen ligger på standen vår. Da kan jeg velge device her sånn. Emulator velger jeg. Kjører jeg play. Så vil emulatoren fire opp. Laste opp OS-et. Dette OS-et er et fullverdig Windows Phone OS, så det går an å bruke det som en vanlig telefon. Teste det, teste gyrometeret, teste GPS-posisjoner og så videre og så videre. Så fort den er lastet opp, pleier å holde spill på siden, så vrer jeg telefonen ved å trykke på kanten her, den knappen der. Ser vi at vi har fått en rød skjerm. Det som skjer nå er at update går og går 30 ganger per sekund, og tegningen går 30 ganger per sekund, som resulterer i at vi nå har 30 bilder per sekund som blir tegnet real time på storskjermen rett bak meg akkurat nå. Og det er litt kult. Det er ikke bare en rød skjerm. La oss prøve å legge på en bakgrunn og en sprite som du kan bevege rundt. Det jeg da trenger er først og fremst to filer, bakgrunnsfilen tegnet i Photoshop, og en spillkarakter som er han du skal spille med. Da tar vi disse her to her. Jeg bruker de samme fra i fjor. Jeg skal bare vise dere veldig enkelt hvordan dette funker. Jeg drar det inn i content-prosjektet. Det er der all content, altså alle filer som skal brukes i prosjektet, skal ligge. Dra det inn dit. Nå ligger disse filene her med i prosjektet. Det neste jeg da må gjøre er å opprette et tekstur 2D-objekt som heter for eksempel BG Texture. Det er da bakgrunnsteksturen. Nå har jeg sagt at jeg ønsker et minneområde på devicen min som skal hete BG Texture, og der skal det ligge en tekstur som jeg laster inn. I Load Content så sier vi at jeg skal forklare den her. Det som skjer her nå er at jeg sier at minneområdet BG Texture skal få lastet inn en tekstur 2D med navnet BG. Hvis jeg trykker på BG i content-prosjektet her nå, så ser jeg at jeg har fått en asset name. BG er sånn. Det er det du skal bruke til å referere til bildefilen som ligger i prosjektet. Så nå har vi BG her. Jeg sier at BG er en tekstur 2D som skal bli lastet inn i det minneområdet der. Så, da kommer vi til tegningen av dette her. Vanligvis kan dere si at hei skjermkort,
Jeg har lyst til å tegne dette bildet her. Kan du åpne en tunnel fra deviceen min til skjermkortet ditt? La meg sende inn bildet. Når jeg er ferdig, lukke det igjen. Og da vil skjermkortet si ja, ja, sure. Og så får den bildet, tegner opp på en gitt koordinat, og sier fra at nå er jeg ferdig. Det er en kostbar operasjon. Hvis du skal tegne, si, 10.000 små bildefiler, for eksempel partikler av støv, 10.000 30 ganger per sekund, så er det ganske mange spørringer til skjermkortet som sier hei, åpne tunnel, lukke tunnel, åpne tunnel, lukke tunnel, konstant. Det kommer til å koste mye. Derfor har XNA implementert noe som heter Sprite Batch. Sprite Batchen er en veldig enkel klasse. Det eneste den gjør er å tegne mange sprites i skjermkortet på én spørring. Så vi sier at spritebatch.begin, da vil dere åpne en tunnel inn til spritebatchen, ikke skjermkortet. Så sender dere teksturer til spritebatchen, inn en sånn masse teksturer. Når dere er ferdig, så sier dere spritebatch.end. I det end kalles, så vil spritebatchen si fra her, skjermkort, åpne opp en tunnel, ja, disse teksturene som skal tegnes. Så da sier jeg her, spritebatch.begin, og så avslutter vi den også. Nå har vi laget hele mekanikken for spritebatch. Nå kan du skrive at spritebatch.draw. Skal vi tegne begge texture på koordinaten 0,0 med fargen 'white'. Magien bak den der er at du tar fargen som ligger i teksturfilen, pikseler for piksel. Når du tegner den, så ganger du den med hvit. Hvit er 1-1-1 i hver fargekomponent. Rød, grønn, blå, 1-1-1. Hvis du ganger noe med 1, så blir det originalfargene. Så velger du 'white' her, så vil du bruke fargene som ligger i teksturen fra før. Vektor 2D her, den sier at jeg skal tegne denne teksturen her på posisjon 0,0. Det er øverst i hjørnet. Jeg kan også si her at, og da vil den da tegnes på 0,0, og så vil den beholde originaloppløsningen du har i filen, og tegne den riktig. Hvis du vil scale den til å tilpasse seg hvilken oppløsning du har, så kan du bruke rectangle 0,0, og så vet jeg nå at, nei, jeg kan faktisk gjøre det generisk. Jeg kan si til graphics device, graphics device, det er en peker til skjermkortet, uansett hvilken device jeg sitter på. Graphics device dot viewport, det er da det du ser på skjermen. Dot width, det er da bredden på oppløsningen. Height. Hvis jeg nå kjører spillet, så vil jeg ha en bakgrunn som er tegnet i Photoshop. Den scaler seg basert på skjermoppløsningen. Så hvis jeg nå høyreklikker på spillet TG is awesome og skriver Create copy of project for Windows, så vil jeg lage et nytt prosjekt i treet som heter Windows copy of TG is awesome. Det kan rename den til for eksempel TG is awesome underscore Windows. Hvis jeg nå kjører denne her, start new instance, så vil jeg se at vi får et Windows-spill i stedet for, som kjører akkurat samme logikken. Og det funker på Xbox 360 også. Det eneste jeg må tenke på er at Xbox 360 har en sånn. PC har et keyboard. Windows Phone har touchpanel med noen knapper. Det er veldig, veldig viktig å tenke på at når dere lager spill, så er det input-devicen som er forskjellen på de store plattformene, samtidig som oppløsningen på skjermen. Greit. Det jeg nå skal legge til er en spiller. Det er en robot fra fjorårets TG som skal falle ned med en paraply. Da sier jeg her at jeg skal lage en texture 2D. Spiller texture. Tok jeg litt norsk om engelsk her, det er ikke så farlig. Så sier jeg at
content. Du skal laste inn en tekstur 2D med navnet figur til spilletekstur minneområdet. Og så sier vi til sprite-batchen at halla sprite-batch. Whoops. Halla sprite-batch, du skal tegne spilletekstur på posisjon 0,0 med fargen originalt fra filen din. Kjører vi spillet nå, så vil vi se at vi får en karakter som henger på koordinat 0,0 øverst øre hjørne, som står og holder i en paraply. Nå skal vi få den der spilleren der til å falle nedover. Da tar vi koordinaten her, vektor 2, 0,0. Og så kaller vi den for spillerposisjon. Og det var en vektor 2D den ønsket å ha inn der, så da sier vi at vektor 2D spillerposisjon. Spillerposisjonen skal starte på posisjon 0,0. Da kan vi gå inn her og si at nå sier vi at spilleteksturen skal tegnes på koordinaten som ligger i spilleposisjon minneområdet. Kjører vi F5 igjen nå, så vil vi ikke se noen forskjell, men koordinaten hentes fra minnet. Og det vil si at vi kan justere det som ligger i minnet til enhver tid. Så hvis jeg nå går i updaten, hvor jeg skal gjøre all matematikken, her skal du ikke tegne noen ting, da tar jeg spilleposisjon.y. Du skal pluss deg lik for y 0,0 når y-aksens 0 er på toppen og går nedover. Du skal plusse seg på med, egentlig kunne du skrevet 1 her, eller si 4. Kjører vi nå. Så ser vi at han faller nedover. Du justerer koordinaten. Men det firetallet her er farlig. Hvis updaten går fortere på en annen maskin enn på denne her, så vil han falle fortere ned fordi at CPU-en er raskere, eller GPU-en er raskere. Det vi gjør da er at vi sier at du skal plusse deg med tiden det har tatt siden forrige frame ble ferdig. Så forrige frame er ferdig, da tegnes det ny igjen. Tar det lang tid å tegne en frame? Jo, da skal jeg flytte han lenger. Tar det kort tid å tegne en frame? Ja, da flytter jeg han kortere for hver gang. For det går fort, du går gjennom oftere. Nå vil den gå veldig fort, for at en frame pleier å ligge rundt kanskje en 30 millisekunder, så hvis vi deler denne her på omtrent C10. Så vi ser at han faller nedover med en bra fin fart, som er konstant uansett hvor du kjører dette spillet her. Og det er ganske fett. GameTime gir deg gratis synkronisering mot klokka i spillet ditt. Hvis vi fortsetter litt rann, et spill er ikke alltid like fett uten lydeffekter. Heldigvis er det dødsenkelt å lage lydeffekter i spillene dine. Det eneste du gjør er å si at jeg ønsker et minneområde som heter Scream, som skal være en soundeffekt. Akkurat samme som tekstur 2D, du bare bytter den ut med en soundeffekt. I Load Content så sier du at Scream, her ønsker jeg å laste inn en lydeffekt med navnet One Sound inn i Scream i minneområdet. Helt likt som tekstur 2D, bortsett fra at dette er en soundeffekt. Og så kan du ha en if-setning som sier, for eksempel, når noe kolliderer, så skal du ta scream.play, da skal du spille den lydeffekten en gang. Det er ikke så vanskelig. Hva med touch input? Telefoner så er det touch input som gjelder. Her er det gamepad som gjelder. PC så er det Windows, muser eller tastatur som gjelder. Touch input, da sier du til en klasse som heter touch panel. Det er en referanse til hele touchpanelet på Windows Phone. Den inneholder alt av informasjon som skjer på touchflaten. Da sier du at hei touchpanel, gi meg statusen din. Alle punktene som blir trykket på, har du tre fingre på telefonen,
Så kommer den til å returnere tre koordinater, en på hver finger. Så går vi gjennom for hver touchpunkt i den samlingen med touchstage som jeg har på laget der oppe. Så skal du gjøre et eller annet. For eksempel sjekke at trykker jeg på koordinat XY, trykker jeg på en knapp, trykker jeg på en spiller, ja, da skal du gjøre et eller annet sånn hvis det er sant. Hva måtte være tekst? Spill krever tekst, som oftest. Da har vi sprite-font, som skal hjelpe deg. Du lager en sprite-font, akkurat som tekstur 2D og sound effect. I load content så sier du at content, jeg skal laste inn en sprite-font med navnet font. Du skal legge det i minneområdet her. Det som skjer da når du laster inn en sprite-font er at du sier du er en font, konverter meg til en stor bildefil med alle bokstavene. Og derfor er det en sprite egentlig, så du bruker sprite-patchen for å tegne strings. Så da sier du på drawstring, font, tekst, posisjon og farge. Hva er det du skal skrive for noe? Hva er dette til for? Det er hei. Og jeg skal vise dere hvordan dere legger til en ny font i spillet vårt. Take it awesome. Jeg høyreklikker på contentet her. Velger add, new item. Velger jeg sprite font. Kaller den for eksempel for font. Da blir det generert en XML-fil. Så sier det hvilken font jeg skal bruke. Og størrelsen på skriften. Tar jeg 28 her. Kan kjøre seg gode UI i mono. Så skal vi laste inn et font her sånn. Da sier vi at sprite font, font. Det er min område. Så sier vi i load content. Er lik content. .load sprite font, som er typen den skal laste inn. Og så var det font vi kalte den for på siden her, asset name font. Og så i tegnelupen så tegner vi her spritebatch.draw. Da skal vi bruke fonten. Du skal tegnes på posisjon si 10,10 litt øverst i hjørnet. Ups, jeg må ha draw string. Sånn. Hva skal vi skrive? TG is... Og så kan fargen være for eksempel, skal vi si, yellow. Hvis vi kjører spillet vårt nå, så vil vi si at vi har en figur som faller nedover, og vi har skrift. Det er ikke veldig vanskelig å få til. Hvem som helst klarer dette her. Du kan bruke fonten til å tegne for eksempel en poengsum. Da sier vi at int, som er et heltall, score er lik 0. Så kan vi gjøre at take it awesome, poeng, mellomrom. Så skriver vi, legger vi scoren rett inn der. Da sier vi at vi skal tegne den teksten her, pluss scoren bak den teksten. Så sier vi også at hvis spilleren faller nedenfor skjermen, det vil si at hvis spillerposisjon i er større enn graphics device, hvis den er større enn høyden på skjermen du spiller på, så setter vi spilleposisjon til .y til 0. Og så sier vi at score pluss er lik 100. Da vil du legge på 100 på det som eksisterte fra før i score. Hvis vi nå ser på spillet vårt, så ser vi at han faller nedover. Spillet har begynt. Yes, 100 poeng. 200 poeng, så går han sånn i evigheter. Som ofte så ønsker du at du skal lage collision detection. Dette er det vi sier at du skal få den spriten, spilleren, til å kollidere med for eksempel en fiende. Det kan du gjøre ved hjelp av å bruke rektangler eller rundinger. Du sier at dette her er spilleren.
Rundt denne så har du et rektangel som skal brukes som kollisjonstestingsmekanikk. Heldigvis har XNA gjort boksmetoden simpel. Det kalles bounding box. Du får en boks til å holde seg rundt posisjonen. Så hvis vi nå går inn i spillet vårt igjen, så sier vi at rectangle spiller rekt, for eksempel. Så sier vi at rektanglet rektangle i update rektanglet skal nå tegnes eller lages på spillerens posisjon. Så da sier vi at spillerposisjon.x spillerposisjon.y. Og så skal rektanglet, det er da startposisjon på rektanglet, som vi har sluttposisjonen. Det er da spillertexture.with. Da tar vi at sluttpunktet er startpunktet til spilleren, pluss bredden og høyden til spilleren. Da vil vi få en rektangel som går perfekt rundt spilleren. Skal vi så. Og den klager litt på at disse her posisjonene er flyttall, desimaltall. Et rektangel må bestå av hele tall, ikke kommatall. Så derfor så hadde jeg int foran for å konvertere et desimaltall til en integer. Nå har vi laget en spillerektangel. La oss også lage en usynlig fiende. Som er rectangle. Da tar vi fienderektanglet. Så sier vi at fienderektanglet er lik, den skal da ligge på, la oss si 0 i x-aksen, og så skal den ligge ganske langt nede, si 300. Den skal være ca. 200 bred og 10 høy. Da lager vi et veldig smal rektangel ganske langt nede på venstre side av skjermen. Kjører vi F5, så ligger den omtrent her nå. Nå skal vi finne ut av om de kolliderer. Da sier vi at hvis de kolliderer, så skal vi øke poengstrymmen konstant. Da sier vi at hvis spillerektangel intersects, altså kolliderer med fienderektanglet, da skal score pluss er lik 1. Da vil fienden få poeng så lenge den er innenfor fiendeområdet. Ser dere? Når fiendene kommer, hvis jeg nå setter en breakpoint her, nede, da stopper den. Rundinger er like enkelt. Basic matematikk. Du har et punkt A og et punkt B med en gitt radius på begge. Du tester avstanden mellom punkt A og B, og hvis avstanden mellom punkt A og B er mindre enn radiusen til punkt A og radiusen til punkt B, hvis avstanden er mindre enn de, så vil det si at de er inne i hverandre, og da er det kollisjon. Nå har jeg tenkt å forklare veldig enkelt hvordan man skal tenke for å lage et spill. Du trenger først og fremst en spiller. Han tegner i Photoshop. Du trenger et spøkelse som er fienden. Du trenger et brett som du skal spille på. Jeg ønsker å designe logikken, men aller først så lagde jeg meg et hode som en veldig god kamerat med, som sitter der, for å lære meg en gang i tiden. Skal du lage et spill, så bør du forklare hva som er meningen spillet på én setning. Klarer du det, så er det lett å markedsføre spillet og selge det videre. Så spillet mitt, det er du skal være spøkelse, du skal løpe rundt så lenge som mulig, og unngå å dø, altså survival. Jeg ønsker at spilleren skal beveges ved hjelp av at jeg trykker rundt på skjermen,
eller bevege meg på gamepaden her. Sånn. Denne her funker på Windows også, så hvis dere har en USB-kabla gamepad, så kan dere kode XNA og Xbox-spill på Windows. Trykker jeg punkt, eller beveger jeg på den, så skal jeg flytte på spilleren. Fiendene, de skal til enhver tid sjekke posisjonen min, og så skal de gå mot meg. Designet ser sånn ut. I tillegg til dette her, så har jeg ettertid også lagt på en hale som følger spilleren, så du kan se litt hvor du nettopp har gått. Og så også poengsum som viser hvor lenge du har overlevd. Logikken er, for hvert sekund skal jeg legge til et nytt spøkelse på brettet, det vil si, spillet blir vanskeligere og vanskeligere for hvert sekund du spiller. I tillegg så vil jeg at hvert sekund skal gjøre deg fortjent. Du får poeng for hvert sekund du overlever. Og så sjekker vi konstant om spilleren treffer en fiende. Hvis spilleren treffer en fiende, så skal vi kjøre game over. Vi skal sette high score hvis den scoren jeg fikk nå er bedre enn det var fra før. Og så skal vi resette spillet. På reset game så tenkte jeg at jeg gidder ikke å gå tilbake til en main menu når du dør. Jeg ønsker at spilleren skal fortsette der den døde. Det eneste som skjer er at poengsummen blir null. Og du blir gjenopplivet akkurat der du døde. Det vil si at du får aldri en pause fra spillet. Og så får du også en melding. Du var så langt unna. Du var 300 poeng unna highscore. You can do it. Så spilleren får aldri en mulighet til å gå bort fra spillet. Det vil si at de kan bli avhengige. Og det er fett. Du vil at folk skal bli avhengige av spillet ditt. Spilleklassen inneholder en posisjon. Den inneholder en tekstur. Og den inneholder target som skal bevege seg mot konstant. Target oppdaterer seg hver gang du trykker på skjermen. Fiendeklassen er helt lik med unntak av én ting. Target settes til player-posisjonen framfor til fingerens forrige punkt på trykkskjermen. Eller når du har beveget den her. For hver fiende så lagde jeg da en, eller jeg lagde en klasse som håndterer alle fiendene. Den inneholder en array med masse fiender. Så går den gjennom alle fiendene i update, og så går den gjennom alle fiendene og tegner dem i draw. I update-loopen så flytter jeg alle fiendene mot spilleren, og så sjekker jeg om er det kollisjon mellom spøkelse og fiende. Er det ikke det, så flytt fiendene enda nærmere og nærmere og nærmere. Er det det, så er det game over. Nå skal jeg vise dere veldig kjapt hvordan dette spillet ser ut. Her har jeg en Xbox 360-versjon av spillet. Jeg har en Windows-kopi av spillet. Start new instance. Da ser vi at vi har en main menu, escape. Trykker jeg på start. Kan jeg bevege han karen rundt skjermen. Og vente på spøkelser som skal komme og spise opp. Er dere klar for å se profesjonell? Her ser vi at det kommer en inn snikende. Treffer jeg han, så ser du at jeg er døde, jeg fortsetter å spille, og poengsummen er der. Hvis jeg nå stopper dette prosjektet, og heller starter opp et annet prosjekt, det er akkurat det samme, bare for Windows Phone. Jeg kunne hatt det i samme prosjekt, men jeg ønsket litt forskjellige typer grafikker, så jeg lagde et nytt et. Trykker jeg på play nå, så ser vi at akkurat samme spill, skal bli deployet til telefonen. Trykker man her, kan du få navn jeg la på det, så du kan ha online high scores. Ser vi at han går mot de stedene jeg trykker. Fiendene kommer mot deg. Det er faktisk en strategi. Du må alltid prøve å samle fiendene så mye som mulig. For at hvis de er samlet i en klyse, så er de ikke like farlige som de er spredt. Men du alltid må sørge for at du har en utvei å gå. Så nå ser jeg at jeg samler disse her inn i området, og så passer jeg på at jeg har en utvei.
Og da spiller vi veldig, veldig vanskelig etter hvert. Jeg tror rekorden 1200. For dere som har Windows Phone, så ligger dette spillet her ute gratis. Lasta ned veldig mange ganger. Og det ser at det mange, mange spillere hver eneste dag som spiller dette her. Så det litt morsomt. Jeg brukte en halvtime på å lage spillet en kveld, for ikke så alt for lenge siden. Yes. Det var egentlig det jeg hadde om spillprogrammering på Xbox, Windows Phone, XNA med samme kode. Dere ser at det utrolig enkelt å få til. Før jeg avslutter så har jeg lyst til å invitere Håvard, min kollega Håvard, opp på scenen, for han har noe fett han skal fortelle dere. Det helt utenfor. Det har skjedd noe skikkelig fett på TG i år. Noen av dere har kanskje sett det allerede ute på TG-webben. Og på TG i år så har vi faktisk slått, verdensrekord. Vi har laget, ved hjelp av dere som sitter foran her, dere hjemme og alle ute her i salen, vi har satt opp det største testmiljøet i verden på Windows Server 8 Beta. Det fett. Hvor mange av dere som har en sånn, vært med på den? 1, 2, ja, se her da. Husk at alle dere med i trekningen av Xbox, pluss at vi kommer til å vurdere beste design i løpet av morgendagen. De 5 beste designene skal få hver sin Xbox i tillegg. Vi har 10 Xbox å gi bort for dere som allerede har blitt med på dette her. Dette er altså helt konge. Det er det største datasenteret noen gang satt opp på så kort tid. For kun for dere på TG, for å gjøre TG verdenskjent på Windows Server 8 Beta. Takk for dere, og nå gjelder det bare å være kreative. Jeg vil da påbegynne. Dere har da mulighet for å vinne en Xbox gjennom den konkurransen. I tillegg så har vi som sagt muligheten for at dere vinner Windows Phone. Vi har 4 telefoner vi skal gi bort til fotografier som blir tatt her på TG. Deres favorittøyeblikk, deres favorittmat, en sloggy burger, hva som helst. Ta bildet av det, laste opp på linken. Rett etter presentasjonen her nå så kan dere gå ned til standen, få med flyers så dere kan få link. Det bare å ta et bilde. Laste opp bildet på den linken, så dere med i konkurransen. Yes. Spørsmål kan dere også ta med meg ned på standen etter fast intro-konkurransen, som 35 minutter unna, så jeg kommer til å være litt isolert frem til da, men etter det, da det bare å komme og stille spørsmål. Jeg ønsker å hjelpe dere så mye som mulig med å lage spill. Hvis du har spørsmål, så det bare å kontakte meg på Facebook eller andre ting. Mitt navn Petri Wilhelmsen. Takk for meg. Og igjen, gratulerer til TG med verdensrekord. Da sier vi tusen hjertelig takk til Petri Wilhelmsen og satser på at alle fikk med seg noe de kan ta med videre og har lært noe. Vi tar en litt lengre pause fra scenen akkurat nå. Vi er tilbake med mer show og mer moro. Klokken 18.15, altså om litt.